Neste taler da Ida Hirst fra Agder. Vær så god. Takk. Kjære landsmøte. Nå det på tide at Arbeiderpartiet igjen står på rett side av historien. Det på tide at Arbeiderpartiet sier ja til et atomvåpenforbud. Å si at Norge ikke kan ta en tydelig rolle i denne saken, å undergrave den tydelige rollen Norge har hatt i internasjonal politikk gjennom tiden. FN-traktaten som forbyr atomvåpen ble vedtatt av et stort flertall av FNs medlemsland tilbake i juli 2017, og over 50 land har ratifisert forbudet mot atomvåpen. Antallet land som signerer bare øker. Norge valgte ikke å være med i FN-forhandlingene i 2017, og tok valget om å stå utenfor en av de viktigste for en våpenfri verden. Det ikke likt Norge å stille seg nøytral i en sånn situasjon om nedrustning. Og det ikke likt Arbeiderpartiet for retten av verden til diskusjonen uten oss. Nedrustning veien til en tryggere og mer forutsigbar verden. AP var tilbake i 2013 positive til et forbud. I dag har man gått vekk fra dette og vil ikke lenger være med på et påbud. Hvis vi mente det var greit da, hvorfor mener man ikke det greit nå? Det uforståelig og vanskelig å se at vi som et sosialdemokratisk parti ikke villige til å signere atomvåpenforbudet, som gjør verden til tryggere verden. 8 av 10 AP-velgere enige med meg og AUF. I denne saken kan vi ikke være feige, vi må være tydelige, og det det folket vil ha. Landsmøtet, en gang for alle kan vi signere atomvåpenforbudet og skape en verden som tryggere og mer forutsigbar. Kjære Arbeiderpartiet, tida for lengst inne for å si ja til et atomvåpenforbud. Vi trenger mer enn noen gang en verden fri for atomvåpen. Takk.